Jeg skiljer at onkur har vært av linden i gjørskvalde og tåsa fire Alexandriskun handritun. Det er eldre, sier han. Kvarje? Alexandrinus, Sinaiticus og Vaticanus. Troi Alexandrisk korrupt handrit ur fjauruöld. Som så av øyne vi kvart anna, at månener vesentlige og bare i evangelien er 4.000 måner i middelen. Sinaiticus og Vaticanus. 4.000 måner. Du hever troi velvarvått handrit, som tar for goda. Altså, ut i alexandriska teksthaupenon, tekstfamiljene. Troi. Annars hever du bare 44 til samans. Og det öll av øyni. Og ta du finner alexandrisk handrit, så finner du da typisk sammen vi alle møvlen gnostiskon brøvun, gnostiskon evangelion, Thomasar evangelie, Hermes, Hiren Hermes, og ditten og datten. Og tog jeg tar våre gnostikere, tar blant av det alt, og tar hava vissuliga korruptera skriftene i Alexandria, ikke bare i 4. øld, men holdt etter i 1. øld. Åren 100 var det langt å byrja. Du hever vittnesbord, du hever skrifter om det, holdt tulja, at du skriva til at i Alexandria var det for å stitta skriftene. Det visste du det hørte der. Men oppi i Antiochia, her hever du fra til antiochiske kjeldene, hvor er opp til Byzantium, og alt det som er tutt fra tog teksthaupen og teksttypen her. Her hever du 5.600 vittner, og øynløgjen og i middelen 96 og 99%. Sommer sier 96, sommer sier 99. Han holdt her oppe. Og hvis du, det her at alt snakk om til eldst og til eldst. Ta hever man en fromhandrids fiksering. Og den fromhandrids fikseringen, hun er påtrykv. Det er ikke Guds trykv. At trykva bare på fromhandritene. Du finner det om kan du. Du måst lyta av at gå til varvått sitt år oppsøkken alle tøyer. Og så det det. Du vil nødre velja hever han gjørst han i Alexandria, i Egyptalandet, eller hever han gjørst oppi i Antiochia og i Syria. Jeg sier utan å blunka vi at gå til varvått sitt år og i Antiochia og i Syria, og Satan hever korruptera Guds år nere i Alexandria og i Egyptalandet. Det forteller jeg der. Læt meg lese Tja Jesaja kapittel 31, vers 8. Og i munnen dagliga bibellesna har vi lise Jesaja i morgon. Og dette her kommer ned det er valgsigna år, ut ur Herrans egna munne. Jesaja 31 fra vers 8. Voi til torra, som færa nyer til Egyptalands etter hjelp, og stiast av hestar, og trøst av vagnar, av til at torra mennesker. Hikk, vi er som mennesker. Ta du kjem til det alexandriske typerna jeg sier alexandrianerne, til en kult det. Her er mæveren som er linden i Gjørskvalde, han er en kultaløyere.
en kultaløyere. Jeg vet at de talte at meg var en kultaløyere. Det bare, ja, hva er det vidt? En eller två, kanskje trudjemans. Vi bare pekke luttler i fargen. Og folk lustar etter okkur til bare for sensasjon. Men ungen tår flagga ut, eller tøvnar en flagg og sier hver han stendur. Ikke en gang kan lutzen. Av til at høyre mennesker kvæt, mennesker vagnar, mennesker hestar og mennesker hestmenn. Videre som mennesker menn, videre som mennesker doktorar, videre som mennesker lærder, videre som, hva skal, alle tan moderne lærde tekstskolen sier at her, som hvis når mævren sett og spøye oppi av linden i Gjørskvalde. Det er ikke sannhet for tog. Det er ikke sannhet for tog. Vojtikon. Tid er farne ned til Egyptalands etter hjelp. Tid halda til at det som god gav dekon og brunalja under reformasjonen, det kan ikke være det rette. Nei, det er ikke det rette, tog at onkel lærde menn sier det nå. Hver er det her? Grisbach, Veskott og Horst, Eugene Naida og Lorstendar. Lorstendar. Høytner trumpar, Guds av noktarar, ikkje bibliotryggvande menn. Vai til torra som færa ned til Egyptalands etter hjelp, og stiast av hestar og trøst av vagnar, av til at torra mennesker, og hestmenn, av til at torra sera sterskir, tøyrer sterskir. Så at du hatter folk som gjør hold til armsøyn, og som hvers hjärsta er vidje fra herran. De trykker ikke til å gå til å varva sitt år. Og torra biblier evolverast alltid. Og tar løyta etter opprunna handrytten som tar drøyme om, som sjående lengst siden er blivet til støv. Lengst siden. Opprunna handrytten er funnet sikkert ikke langere enn til 200. Så var det vekk. Man har ikke bruk for dem mer. Tog man er langt å avskriva flere 100 rødt kopier. Hver? Og i Antiochia og Syria. Og oppe i Grekalandet. Og kanskje Jerusalem og Østene, og Iva. Men nere i Alexandria, ikke inn i eia. Her perverterer av der året. Og det som der perverterer av, det kan man ikke kalla Guds år. Man kan ikke kalla korrupsjoner av Guds år for Guds år. Nei, det er korrupsjoner. Det er perversjoner. Av til at tar mennesker og hestmenn, av til at tar sera sterskir, men tar loita ikkje et hinun høyleia Israels, og heldur søkja herran. Taur han òsne vusur og vil koma vi idlun, og vil ikkje kalla til bekar sunjor, altså herren, men vil røysast og møte husunum tja ildgjerarunum, og i møte hjelpen i satt høymun og i virka misgjer. Herren vil røysast opp i møte ikon. Jeg er glad for at jeg ikke hørte at jeg lusler ikke etter svanse. Jeg lusler ikke etter. Men de sier meg at onker Malmare var i Alinden i Gjørskvalde, og sier meg noen ting som han sier. Så. Vers 3 sier, «Nå, Egyptaner er menn, og ikke god. Egyptaner, Oregon, Clement og Philo, Grisbach av til egyptiska skolan, til alexandriska skolan, Veskott og Horst av til alexandriska skolan, og alle disse tekstkritikeren der, James White, Eugene Naida og hva tuntet der øyta. Tøyr er alle menn, og ikke god. Tøyr har vi ikke varvet Guds år. Tøyr vet ikke hva Guds år er. Øynene av dem er øyne noe som helst. Tøyr standa av sante, som vi sier, øynløyken i middelens til 44-45 egyptiske, alexandriske, vittnene og handryttene han er, og i minsta lei 15%, og av øynløyken er opp til 30%, og i
og i textus receptus, som er teksten underliggjant for King James, her øynløgjen mellom 3 og 8%. Eller nei, av øynløgjen. Altså øynløgjen er mellom 96 og 99%. Og i den alexandriske handritten er øynløgjen 75. Nei, mellom 70 og 45%. Sørst du? Her er ikke skila. Egyptaner er menn og ikke god, og tar hestar, kjøtt og ikke ante. Sørst du, menn og det løyte av Egyptaland. Og tar sida vi og et tre som heter kunnskaparens tre. Ta i Eva kom gengant her i Edens hava, så kom hun til kunnskaparens tre, og narskais tog, og hver la her, hver er gjør sin leir her, armeren snifundige. Og hva er det første under munnen av snifundige armenen? Ja, hever god nu sagt. Og her hever armeren en sin leir, og tar som fylgja armenen, tar leirast vi kunnskaparens tre, og tar fyllast vi hamspetje hese hams, egyptiskar tankagongt, og tar styrke er menn, videre som mennesker, men tar trøste ikke av Herren, tar trygg vi ikke tog at Herren sjálfur hever varvått sitt år, og ta dette veldige heve av vittnen vi heva. 5.600 handrit er underliggjande for King James, og tar øynløg er 95%, mittel 95. Og under den alexandriska teksten er 45 handrit, og øynløgjen er mittel 70 og 45%. Tar standa av sande, Voidheimon. Vi som er King James, Bibli og tryggvande, vi vet at under okkon er nekka som heter textus receptus, nekka som god varvøyte, og vi tryggva til at det er godsverk, og så får vi ofta skåte til skjeggvannar at okkara vittner er ikke de eldste og de best varvøyte. Men det som tar många vi tar, det er ikke troi, han er som nevnte Janne, Alexandrinus, Sinaiticus og Vaticanus, som er troi, han som er skriva av Djauraskin, tog er det så vel varvøyt, det er skriva av Djauraskin, om R300 trus. Tog er det så vel varvøyt, og en annen grunn til at det er så vel varvøyt, det tog jeg Guds folk og ankan de brukt deg. Det er trutjar korruptar bøyblier som ankan de har vært brukt der. Guds folk, vi skal si at her, vi har haft Guds ord skriva av papyrus, som heldur i mesta leie 40 år, og i mesta leie. Og det må avskrivast, men vi som vet at vi har vi Guds ord å gjøre, vi gjør hver en år gator, hver en til øyneste. Og vi har øtta, vi stander i ærefrykt for Guds ord. Og vi tar ikke pelka vitta. Vi tar ikke sjonglera det. Vi bruker ikke det som kallast av oss moderne og tekstkritikerne for dynamic equivalency. Vi bruker ikke dynamiska ekvivalens, eller hva man skal kalla det. Dynamiska lojkhøyd, at det dynamisk til at ja, tanken er den samme. Det bor ikke det samme i oss nær. Nei, vi trykker på Guds skøyro år. Guds skøyro år. Hvert år til herren er skurst, stendt i Salmon til Nudjan. 140. Og i åretøkken 130. Hvert år til herren er skurst.
Rönt tvärstudjögn. Och Herren säger i Salm 12, 6-6 att han vill varvöjda sin år för hess jatt om äver. God till varvöjt dig. Och jögnen kvarje. Og jögnen sitt folk. Og i sunne kyrkjo. Og ta vid tås om Guds år. Så skjera vid Alexandria bors ur. Vi simpelthen ser et hål rundt om Alexandria, og vi lette Alexandria bare søkke ned til helvetes, bare alt som det er. At det gnostiske hålet her, at det gnostiske helhålet. Alexandria var et gnostiskt helhål. Helhål. Ja. Erasmus tar han grundarleie for til samleie for første prenting av Textus Receptus Nya Testament nun. Han fikk bjaua a bruka lesehatter ur Vatikanus, han vreka i dør. Han sa til at dette samsværer slett ikke vi ødelse vittnene han hei her. Og så, han leier bare grundarlig. Erasmus vil nekv kritisera vår, og nekv røyna sjøta han nyer. Han leier bare grundarlig. Men så kommer flere handrid fram av til rette tekst nun, og det ble flere utgaver gjørt der. Erasmus gjørte 5 utgaver. Så kom Robert Stefanus, han gjørte trutjar alltid. Og så kom han sjálfur Theodor Besa, han gjørte også trutjar da 4. Og det var det trio tja Theodor Besa som King James bibliotekarner brukte. Ja. Vi er vers 3 her. Ta i Herren skal stretche ut sine hånd, skal bæge han og hjelper fadla, og han og gir holpen til hjelper, skal fadla nyer, og tar atler skulle bila til svitast til saman. At det egyptiske her, at sandren her, at det kommer å bøyta seg selv til hælen, og så kommer sandren at leka nyer, akkurat som det som har standa i quicksands, som det er enskon. Knapplega så blir det å leka og til søkke nyer. Her er ikke fast undrast her. Vi tar den fasta kletten. Vi tar klett Guds års. Vi som har King James Bibeln skal bare til å fortelle. Det er underfullt. Det er virkelig døylig. Nu får jag läsa för där ur Jesaja kapitel 30 ut under rumpor. Lars enda klottet. Hör det här? Tun spottar av rumpor som sitter lintene och slevar och slöjter Alexandria för Guds falske. Tun sveka profeter upp ur helvete. Tun djävulsens lignare och lignhalsor. Tun djävul. Det ser utan att blunka vi. Skamma dig av void här den rumpor. Du har inte skilja, du har inte annars vilka du säger. Jesaja 30 läser jag nu från vers 8. Void till henne, här attor void. Attor void om det som får ner till Egyptaland. Här är kapitlen på 1 åren och Jan lös vid Jesaja 30, från vers 8. Nu läser vi Jesaja 30 från vers 8. Voi til hinna upprøstrar som og badna, sier Herren, som ledger råa, men ikkje av mer. Herren hever ikkje sett i gongt, Herren ikkje begynnta. Tar ledger råa, tar atlas her neka, men ikkje av mer, sier han. Og som dekka vi øyne dekking, men ikkje av anda munnen. At har mig lägga synd, att rätt synd. Då vill jag bara öka om synd. Men Herren har inte sett det till gång. Satan har sett det till gång. Så säger han vad gör det? Som gänga för jag färra ner i Egyptaland. Då för till gång och tar alla så här, lät oss färra till Egyptaland. Och få hjälp här att du sjåvande.
og hava ikkje spurst tja munn og munnen. Hava ikkje spurst herran om råd. Tar trosta bara av Egyptaland. Tar trosta av kunnskaparens tre, og tar lusta etter James White og øron Devlon, som ekka av satans år og i tåra øyro mann og god hava sagt. Hever god nu velja sagt at det er textus receptus, der protestantiske bibelen er det her no rattar, at det blir til, hadde for høgt litt, hadde polera, hadde bara byggt, så snar halda tår, at hadde bara skruva opp lukka som utjøkken tøyina, så det bliv til mor, nei, til ikkje tilfelde. Tilfelde er det at nere i Alexandria korruptera av der Guds år. Det er tilfelde. Ja. Det er tilfelde. Og jeg skal si det til, jeg har sagt det så ofte, det virker som at det som jeg sier, det er bare en skøva plata, men jeg sier det likevel. Om det er negv edla fa som lursta, det må lukka mykje. Jeg kommer å si det, og fortsette ved å si det. Gå til varvåts ut år, og innanfor den røyna teksten, som er Ben Chaim, Gamla testamentet, Ben Chaim, masoretiske teksteren, og Textus Receptus, Nya testamentet. Ta du kommer her til, ta du kommer lengt ut i 1500-tallet, ta du kommer ut til Theodor Besa, utgaven her. Hvis du legger disse tekstene inn i en telto, og først er løyda opp på ødel navnene til Kristus, til Jesus, du slart opp Jesus, hvordan ofte kommer han fyrir i Nya testamentet, kan bytas til skjei. Kristus kan bytas til skjei. Jesus Kristus kan bytas til skjei. Herren Jesus Kristus kan bytas til skjei. Herren kan bytas til skjei. God kan bytas til skjei. Jerusalem kan bytas til skjei. Prøva du så å køyra inn øyne hver utgave av til kritiska, alexandriska teksten, så sørst du ikke hatt av minstri her. Ikke og nekrar utgave av Nessel. Angar utgave av Nessel. Der er 28 utgaver kommer. Eller OBS, eller nekka som helst. Som er den underliggande standardisera i griske teksteren under til alexandriska teksten. Her finner du ikke fullkommen minstur. Vi vet at det er god arbeid i tjejen. Vi vet at det. Ein at Ivan Panin, en russiskur matematiker som er geni, han ble tryggvande av ödlen som han kanna. Han var geni, han levde i 1800-tallet og fyrst i 1900-tallet. Og i 15 år, opp til 18 timer om dagen, kanna han byrjar fra fyrste Mosebok, og kanna i ödl avsnitt og i Bibelene, og i til Røyna-teksten, og i til Masoretska teksten, Ben Chaim. Og han fann til at i hverjon avsnitt her, som avsnittet byrjar i, inntil at avsnittet enda i, talte du årene, så kunne det bytas til skjei. Talte du sagnårene, så kunne det bytas til skjei. Lysingarår kunne bytas til skjei. Navnår kunne bytas til skjei. Talår kunne bytas til skjei. Alt. Mialvarspringar, alt. Og år som lukkar som lupo av, det kunne også bytas til skjei. Hvordan er år Jesus sier av krossen, han sier skjei år. Vi vet at det her. Og så kom han ut i tjøkken, så gjør han også Nya testamentet. Ta gjør han Textus Receptus sjående. Titta han rette teksteren. Og han kan i hvert avsnitt, og i luknelsen til Jesus. Det samme var galdande her. Men bare i Textus Receptus. Ta teksteren som er sin develen, og han er sin develen. Og linden i Gjørskvalde satt og kritisera i. Og sløyde for Alexandria. Skamma de av. Du er en sviga profetor. Du er en liknare. Det er ikke sanna som du sier.
Så kom Ivan Pannen, han kom ut i Nya testamentet. Luknelsen til Jesus, alle åra flokkar som finnast. 14 år her, bøyda så skjei. 21 her, kan bøyda så skjei. 6 år her, bøyda så skjei. Sørst du? Og så kom han til de kritiske stikkene. Vi nevner til dømes Markus 16, 9-20. Da sier jeg at det skal ikke være vi, tog at det ikke i omkring Alexandersken handliden. Men i tøymen bysantiske, syriske handliden. Her er alle kritiske stikkene vi. Og han prøver i hese her kritiske stikkene, han prøver det av om de kunne bestanda, om de standast hesa goddomlige røntene, at du sørst til at alt kan bøyte seg, og til kunne de. Øysten Johannes, skjei fra 3 til 8, vers 11, om konene tekna i håret, som James White sier, skal vekk. Jeg sier James White kan være vekk. Himmelen og jord skulle forgenka, men hvert år til Jesus skal ikke forgenka. Og tar som vilja blekka Guds år vekk. Jeg må god blekka tar vekk. Og Jesu navn. Jeg har ångar respekt for dem. Ikke njeia. Setter til å verja Guds år. Og derfor jeg gjerra. Ja. Hundra sin til benchen der. Hundra sin til benchen. Han helder at det er onkel vant i affær, varst du. Så vil han slikka mar øyre her på. Det er han velkommen til. Det er ikke verre. Ja, funnasle. Fær nu nira. Ja. Døyligt. Men jeg skal her si at vet er ikke som mennesker som spidla Guds år. Til det som King James sier, til det som er den ratta tøyingen. Ta jeg byrja tøya, så var alle møy, ta trudje mans som møller rundt om bøynen av meg, og ville hava meg at ikke tøya King James ratt. Ta sagt at her 17 Korint 2:16, her stendur, «Tu jeg vet er ikke som mennesker som spidla Guds år, for we are not as many which corrupt the word of God», at spidla, at korruptera det, at brankla, at øyledja det. Ikke tog jeg det rett, ikke tog jeg det bokstavligt. Hetta skriva Paulus langt og i fyrstu alt, og i 8 skriva han her, at vi er ikke som mennesker som spidla Guds år, det vil si at det var langt å ta farner at spidla Guds år. Vi så ikke enda ta ut i Thessalonikaren, at det så ut som at det færa oss falsk brøv og i Paulus er navnet. Og jeg vet at det finnes et 3 Korintbrev og 4 Korintbrev. Men det sier man ikke. Jeg vil ikke lese det en gang. Jeg får ikke lese Enoks bok. Jeg får ikke lese apokryfen der, nekrant tog. Jeg pisser jo at der er en les der. Skøyner meg vidt av ham. Og skål der ned til helvedes. Er en les apokryfen der. Det er ikke Guds år. Så jeg har en ekstremt høy virring for Guds året. Og jeg vet hva det er. Det er ikke vi Alexandria at gjøre. Det er ikke vi Oregon at gjøre, ikke vi Clement, ikke vi Philo, ikke vi Grisbach, eller Vestkott og Horst, eller Eugene Naida, eller Nesselteksten, eller OBS. Det kan alt fære til helvedes. Alt som det er. Og Satan kan skøyne seg vidt du. Vi tar Guds år, og i Ben Chaim Masuretska Gamla Testamenten, og i Textus og Septus, og til tøttel engst, til King James av 611, hon er fullkommen, hon er just det som Gud vil hava okkon av vita. Jeg har hørt til at innanfor Textus og Septus er det tilsammans
36 utgaver komnar. Där kom alla 1500-talen och fram till 1633. Men och King James tog men som säger men einlögen här mittlen 96 och 95%. Det här en liten mån han mittlen 3 och 8%. Här han. Och i Alexandria han mittlen 15 och 30%. Alltså einlögen. Einlögen i never Textus Receptus mittlen 3 och 8. Så einlögen så extremt höver. Og ja, han extremt över. Og ta King James tøyarnir tutto, så brukte der anker de Erasmus, anker de Stefanus, og men for det mesta Theodor Besa, 1598, for det mesta. Men så fin grøyte der, og fin stidla der bibelna, etter alludande gamle versjonen. Alludande gamle versjonen. Tøyingon, gamlun som var varvøyt der, oppetter. Ja. Og så tøy trygg var vi tøy at reformasjonen var Guds verk, Textus Receptus, alt det arbeid det var Guds verk, men det fikk sin enda, og det skulle gjevas til falske. Så kom alle reformasjonsbibelene ut, og der kom alle ut, og var tøyingar av Textus Receptus, utan der katolsko, men det vet vi. Du Reims bibelen, Satan kan skøyna servene, det ikke Guds ord. Du Reims akkurat lika som bibelen til Dahl og Viktor, Alexandrist Lorst. Vi har Guds ord. Jeg har Guds ord. Kan du bare holde seg sånn her devlen og linden i kjørskvaldet? Du den svika profeter. Vojt her. De som løyte av Egyptaland, staveren, altså STAVUR igjen. Det en sevleggor som tar du lena de med honom, han geta de jøkken håndene. Du lena de med Egyptalandet, du vil svitjen, du vil stundjen av Egyptalandet. Og Herren sier, han sier Vojtøymon, som færa ned til Egyptalands etter hjelp. Jeg får lese til øynne for 3. Jesaja 30. Voi til hinna opprøstra som og badna, sier Herren, som ledger råa, men ikke av mer, og som dekka vi øyne dekking, men ikke av anda møynen. Guds andi ikke øyas nær. Jeg tar meg å ledge synd at rett synd, som genga for jeg færa nir i Egyptaland, og jeg har ikke spurt tja munnen. Det har ikke spurt munn herrans fire. Løyte ikke at det som god over givet, det løyte av Egyptaland. Og skilje ikke til at Guds år skjalt avværer mot Egyptaland i alle stedene. Og Guds år sier Vojtøym som løyte av Egyptaland. God kattla i sitt folk ut ur Egyptalandet, de var ut traldomshusen. Egyptaland vil kalla for traldomshuset, de vil kalla for jaden brasloovneren. Brasloovneren. Det en brasloovner. Egyptaland vil kalla for heimeren, og Guds åre. Og jødene fingo nok til å fære ned til Egyptaland etter hesten. Det skulle de ikke gjøre. Ja. Og God kattla i son ut ur Egyptalandet. Som genga for jeg færa ned i Egyptaland og har ikke spurt seg munnemøynen, for jeg styrkja seg sjálvar og styrkja fara oss, og for jeg trøsta av skugga Egyptalands.
Tu skal styrke faraos vera skamtykkara, og alliti av skugga Egyptalands, ørskimlan tykkara. Tykkara alit av Egyptaland, tykkara alit av Alexandria, tykkara alit av Grisbach, Vestkott og Horst, OBS og Nesselteksten, som alt byggt av egyptiskan sand, det skal være tykken til skammar, det var ångan tog klett under tykken, tykkara arbeid var ångan tog liot, tykkara Bibelen kommer at evalvera og evalvera og evalvera. Såjan tan alexandriske teksteren kom ut i 1841, komnar ut av enskon iver 130 versjoner av Bibelen. Til mer enn 8 måneder, mer enn 1 måneder, og til ångan tog liot. Textus receptus arbeid, Benchaim Masoretska teksts arbeid, til endai og i tøyingen til King James, her endai da. Det fullkomme. Fullkomme. God hei sunna hånd og du. Vi hava Guds perfekte år. Halleluja. Ja. Jeg får lese okkur anna, ja. Nei, det som jeg skulle lese, det var ikke så lengt. Jeg visste det var okkur anna. Det var ikke, jeg helt det var til Jesaja 15, lærer løy. Men det var bare hvor jeg herfra som jeg kom fra. Fra vers 4 nå, og Jesaja 30. Det framhalt fra det samme. Vi leser vers 3. «Tu skal styrke faraos være skamtykkara, og allid av skugga Egyptalands, ørskimlan tykkara. Tu at hans prinsar var i Soan, og hans ombudsmenn kom til Hanes, at alt Egyptalandet. Tar skamma hos atler et folk som kunde ikke gagna tøymen. Ta det så kom her, så kunde det slett ikke gagna tøymen. Og så var det bare tøymen til skammar. Etla være en hjelp, etla gagn, men en skam, og òsni en last. Det kvart den alexandriske teksten Ja. Og jeg har sagt det før, at i Efesus-brevet noen kommer høyla i anden fyrir skjeiferer og i King James-bibelene. Skjeiferer. Men utom den alexandriske bibelen kommer fyrir 6 ferer. Her manglar 1 fer. Tog jeg tar brøyta ande til jaus og i øynenføre, så finner du bare høyla i anden 6 ferer. Fra skjei til 6. Og i King James Bibelen finner du middelomgang og mæver, skjeiferer i King James Bibelen, og i Alexandriske Bibelen 6 ferer. Og i King James Bibelen finner du året som en personer, her som det stendet tar vi stauron, og personsnavn, året, Guds år. Her som det helt klart en personer, finner du da skjeiferer, og i Alexandriske Bibelen 6 ferer. Ja. Etter skipan Melkisedeks finner du skjeiferer i King James Bibelen, 6 ferer i Alexandriske Bibelen. Hatt 666 Bibelen. Hatt Antikrists Bibelen, som som djevelen sett av lintene og slikka i fyrir kjørskvalde. Skamma det av din djevel. Tun lie profeter, tun klotte, tun satans tænare, tun djevel. Skamma det av. Void her, du spottar Guds ord, og reklamera for satans perversjonen. Må Herren standa der imot det? Må Herren være til fudgjende? Må Herren være til fudgjende? Herren til fudgjende. Du gjør til Herrens fudgjende. Ja. Så skal jeg lese vers 6 i Jesaja 30. Tog at egyptaner skulle hjelpe til fanøydes, og til ikke endamal. Tog har vi røpt vid vujande hesun, torra styrke a sida stidler. Så er det, tor skulle slett ikke være farne til Egyptalands, tor skulle lite av Herran.
Det är som vid King James Biblio tryggvande folk gera. Vi vita kvart vi har under okon, kvar en klette vi standa. Vi standa av klette Guds års. Og okkara styrke er a sida stidler. Vi får ångan vi. Vi løyder ikke et Guds åre, vi heva da. Jeg som sitter her vid førske King James, er heva da. Halleluja. Ja. Så skal jeg lese vers 15 og Jesaja 30. Då jag svar sier Herren god, hin heila i Israels, og i atterkomming og kvilo skulle tid være frelster, og i kvirro og i alite skal være styrketikkara, og tid vil du ikke. Tid vilja ikke. Men jeg får si det her som jeg sier. Jeg sier det djupt og vel. Djupt og vel. Og har vi fast under meg. Og i atterkomming til å komme atter her som du først fra. Og i atterkomming og kvilo til det som han sier, tar styrke er å sitte stidler. A kvila. Ikke bare kvila, men kvila og i herran. Kvila i gode. Sjálvan det er det her. Og i atterkomming og kvilo skulle tid være frelster. Bjargeir, merker til her. Og i kvirro og i alite av god, skal være styrketikkara. Men det kan du bare heva hvis du varst at det som du hever er til ratta. Og det var det og det forteller deg at det heva ditt ikke. Og innast inne vita ditt her at det heva ditt ikke, men ditt er stolte drumpar. Ja. Nu leser jeg vers 21 i samme kapitlet, Jesaja 30 og 21. Og tøyn i øyre skulle høyre et år 18 til, siande, hesen er veveren, gengetid og i hånden. Ta i ditt venta til hennar høyrohandar, og ta i ditt venta til hennar vinstro. Ta i ditt færa av kaus, av vennom til hennar høyrohandar, edla til hennar vinstro. Ta skal du høyre et år 18 det. Det er en som fyllt der. Og han taler her, han sier, her er veveren, gengetid og i hånden, hette veveren, Jesus er veveren, men hette det rette året, hette Guds år, halt fast ved det. Og i 17. Petersbrevet kommer høyla i anden 6:4 og i King James. 6:4. Men øynastene og i Alexanderske Bibelen manglar through the Spirit, ta manglar, ta i årene her. Og så finner du bare høyla i anden 6:4 og i Alexanderske Bibelen. Året god kan døylast vi skjei og i Textus og Septus. Og til dømes og i 17. og i 4 test, 3:16, 4 tim, 3:16, og i King James, og 8 strusmål, Mikkel er løndardømmer god til løygans. God vær givet til kjennare kjøtnen. Og det god er det stande her. Det stender i Textus og Septus handridun. Og åpenberingen 21:3, vers 4, og god skal torska bort ødel tar fra egen torra. Det øyre være god. Alexandrisk han du teva han. Og teker du hese bei i førene, her som god stendur, så kan det samle tale av ferien som året god som fyrir i Bibelen, ikke bøydas for seg. Men det kan det i Textus og Septus. Vi tar den natta teksten. Halleluja. Det er jeg virkelig glad for det. Jeg vet at jeg har den natta teksten.
Og jeg har ikke brøtt, tar jeg av King James. Alt lykka. Stendet da The Lord Jesus Christ, og stendet da Herren Jesus Kristus. Og så videre. Og vi har fullt av vittnen. Sørst du snakk om det, ja, men vi har ikke kompletta bibel som fra tøy, som nå gommel, og den eldste kompletta av det var det er Alexanderskar. Det leder jeg vidt ikke av Petjo i. Vi vreker Alexandra iver en kamp. Vi vil ikke høre om Alexandria. Vi vet at Alexandria var høvosete gnastikerna for crying out loud. Om du har så funnet en kompletta bibel og i margin, men om har funnet noe i Egyptalandet, det rører mig. Det rører mig. Og for en 3 år siden hadde jeg funnet noen gamla bibel fra R8. Nå, jeg minns ikke. En gamla bibel, ångstene, det var bibel, altså, jeg synes ikke sånn på at jeg tar ikke funnet bibelene. Hun har ångstene vært vekk. Jeg har vi han her. Hun har ångstene vært vekk. Tar ikke funnet bibelene. Tar ikke funnet noe som jeg ikke langt å heve. Tar ikke funnet noe som jeg ikke langt å heve. Og underbygget da Textus og Septus, så det bare en og en fjøver i okkar hatt. Og underbygget da, det av de alexandriske teksttypene, så kan du brenne lortet. Eller skøyna der, vet du, whatever, du gjør akkurat som du vil. Eller ikke sutja da. Så det er det. Jeg var myndelig stått litt her var rett. Det var myndelig stått litt her var rett, når hun søg jo. Rønt mjøle på seg noen. Her var retten atlan av sunnar sjuju. Jeg var myndelig stått litt. Men jeg vet vel at de aller fleste folk bare futjen deres. Tålast det ikke høyre sannløykan, men sleva etter det var for å sleva hvis de høyre liktene. Og ble spent. Hør okkur nutt. Jeg la ikke et nøkken nuttjon. Jeg halde fast vid det som jeg har. Og jeg har det rette. Amen. Det er ikke som øyder en gnostiskur tryggvandre. Jeg lurte jeg siste vik etter 4 lestron tja Donald Waite, her som han tåsar om gnostisku avverskanna av nøymøtans bibelversjoner, som yngre enn 1841 vorst, ta i Vestkott og Horst endurluka av den alexandriska teksten. Så leser vi mersingar under hans videoen, og her skriver jeg med over I'm a modern day gnostic Christian. Og det det som man kallar av enskun en oxymoron, til en sjálv motsøgn. Til lykka ring som man sier at man en kristen satanist. Det kan du ikke være. Ty gnostikere nokta. Jomfruføyngene, Jesu Kristi goddomløyga, at han sara blau frelser, vaska bort synder, at han røys opp likamlige, at han fører til himmels likamlige, altså tar nokta simpelt en kristne trunna. Man brukar en kristna terminologi, altså ta brukar kristna vendingar, og tryggva av Jesus, at det fanns en Jesus, men tar jo egentlig nu tog jeg Jehova vittner. Det kan tar jo. Og til så er fætliga bort, ta jeg frelst kristen folk skulle bruka bibler som gnostikere har gjort. Altså egentlig er Bibelen ikke dal. Hun er høyl alexandrisk. Hun er egentlig en bibel som fullstendig renner ut vi. Eller forøynast vi
Jehova vittnelærer. Men det Bibelen så viktig for så vidt øysene. Jeg forstand til at Jehova vittner bruker Bibelen så viktig. Ja, titel tar det skam. Førske King James kommer der så ankan til å bruke. Og det er altså lykka fort. Hva jeg tar bruka. Når jeg sier der til at den rette Bibelen, at Bibelen var stå. Vi har ikke en darwinistiska livsavskåan. Det det som er her moderne og tekstkritikerne hava. Tar hava en evolutionistiska tankegongt om allting, enta om Guds år, at det hever evolvera, utviklast. Det hever det ikke. God gav det først ved inspirasjon, og han vil varvåta opp etter. Og det som vi har i King James-bibelen, det Guds år, fullkomlig varvått, rett ut. Og tøl prekva det. Matematikker prekva det. Som jeg har sagt, hvordan ofta ting kommer fyrir i Bibelen kan døylas ved seg, men bæra i teksten som underliggande fyrir King James. Tema nok, altså. Jeg pjøstar ikke mer enn det. Ta jeg veit det, så var det nok. Og ta jeg så her at jeg får til å vite at nekre lærde menn prøver av at konstruere eller sette sammen en tekst på 300 år som oppfyllt disse her kriteriene som Guds år selv hever, og tar kun du ikke. Om tar så kort opp på 500 eller på 1000, tar klarer ikke å gjøre en tekst. Her som alle åraflokkar, alle år og i teksten kun døles til seg. Det klarer av der ikke. Det sier meg til at den teksttypen perfekt. Hun perfekt. Det Guds år. Guds liv ute. God altså, han har sett sitt år hagre enn sitt navn. Guds navn har lagt. Så sannelig det til. Jeg skal si det til at Guds navn oman for alle lovprusene. La meg vite, men finne til at Nehemia, ja. Det stender ikke Nehemia. At Guds navn oman for alle lovprusene. Om så ødel falskene av gjørende. Prus av Guds navn og i 4 dager ut i 8. Bare drukke vatten. Prus av. Og prus av at folkesløgn av gjørende prus av Guds navn i 4 dager. Sier jeg bare så. Akkurat til 30 eller halvt trus. Så Guds navn. Vi kunne ikke prusa det. Vi kunne ikke prusa tog så høyt som det Ikke? Nehemia 9, vers 5. Nehemia 9:5. Ta så til levittaner Jeshua og Kadmiel og Bani, Hashabnia og Sherebia, Haudia, Shebania og Petahia. Standi opp og valsigni Herran godtekare om æver og æver, og valsigna vere tøyt durdsama navn, som opphevja opp om alla signing og prus. Guds navn opphevja opp om alla signing og prus. Du kan ikke prusa det nok. Du kan ikke prusa sånn at du prusan røkker opp til det. Det alltid hagre. Prusa så, og musse så, og skrale så, og stande vi opp litt nørmon. Inn i kjeltene. Så høyt Guds navn, minst latta. Nu for at jeg søtja til at god og litt sitt år og pum sitt navn. Salmer 132. 132. Salmer 132. Jeg vil tilbe motvis høylige templet tøynen,
og prysa tunne navne, fyrir tunne elskande bludne og fyrir sannløyga tunn. Tui at tu hevurst størgjørst, tutt år, og alt tutt navn. Så høgt som Guds navn og det høgt, det høgsta navn, og fyrir Jesu navn skal kvart knæ bodja seg, men god og litt sutt år, han størgjørst, magnified, gjørst størst, og han gjørst større enn sitt navn. God ser ekvelja høgt på sutt år. Ekvelja høgt. Og han vil ikke, jeg forteller det her, tunn klotte, tunn devel, tunn lie profeter, tunn svika profeter. Alintene, som vil hala mot folk, ivra sand, og styrkja, og heva det at halda til at det stender trygt og vel og sandet. At god til varvåtsutor, og det ikke nekka som vi pjøst av pregva, det ikke nekka som gildot til vi kunne vitenskapelige pregva da. Vi ikke her. Det Satan som vil ha oss ut her. Satan vil ha oss ut til kunnskaparens tre. Vi ikke vitenskapsmenn. Og det ikke det, Guds år hever ikke gilde for okkon, for vi kunne vitenskapelige pregva nekka som helst. Vi består ikke vitenskapelige pregva. Og vi kommer omgang til å pregva nekka ut fra fromhandriden, vi kommer omgang til å finne deg. Og så langt som du ikke har funnet fromhandridene, så gjør alt tås fromhandrid, omgang møyning giver høver. Sætjene tann, at vi har tusinder av kopion som røyn, som egentlig kopier av fromhandriden. Det Textus Receptus, 5600. Og så sier jeg til ja, men det for ung, til aller fleste kanskje fra 800 opp til 1200, og det for lite gommel, til å ta trykva tog at det evolverat, det utviklast. Det trykker vi slett ikke. Men i Textus Receptus finner du edle gommel vittner som underliggende for Textus Receptus, men det ikke større bøker, det ikke mer enn en søy eller tvær eller brått, men du har 100 av oss, hvis ikke 1000 av oss, av bråten som du kan sette sammen. Det det som Årsaken at det var skrivet av papyrus, og det heldur så stort. Du måtte gjøre kopier av det, og atterkopier. Men kommer du langer opp til år 800, 900, 1000, så har du fullt av kopion. Og det ødelyka, og de eldre bråtene som du finner, som eldre gommel, de underbygger det her, og du finner hver at det og hatt det fra Johannes evangeliet her og her. Og det akkurat lykka. Kjørst du øynihøyden, selv har du først eldre gommel vittner fra og 3 og 1 og alt, så øynløyden, han høyt her oppe. Øynløyden 96-95% øynløyden. Slupperen 8-3%. Og i halvdene. Tog har vi klett under okken. Og vi trykker her at rett tog, og nå tar vi da snakk om den sluppen, 8-3% slupper her. Ja, det er verdt i alle tekstfjøltene, men så trykker vi tog, vi må trykke tog. God til vi har haft omsjøen vi tog, just hvert skulle veljas og hvert skulle vrekast. Så løs ta det var liot, ta i reformasjonen fikk sånne endalige frukt, som var King James Bibelen og i 1611, og hømsmalig enda togeren her, at det produktet, det endelige produktet var just det som Gud ville hava. Og så trykker vi tog, at det endelige produktet, at det en varvarsla av tog, som Gud opprunnelige gav. Og nekka justera her,
så det etter Guds vilja. Men det kan slett ikke prekva. Det var omøvelig å finne det av tog. Tog enda man her at man stendur vid trygg. Og det just det som Gud krever, at vi standa vid trygg. Ja. En rettvis mun skal leva vid trygg, og drekst han undan, ta hev salmen ikke takk og innom. Ta hev salmen ikke takk og i honom. Skal du takknast god, så skal du hava trygg. Og vi kunne ikke, og vi fer ikke, at intellektualisera kristendommen, at gjera kristendom til vysind etter hesen heimsins standarde. Til at gjeva Bibelen til Satan. Det gjør vi ikke. Jeg tenker at Bibelen fra Satan. Hebreerbrevet 12 fra vers 6-30. Ty et enn en liten stund, og han som komma skal vil komme, og vil ikke drala. Nå, hi rettvise skal liva vid trygg, men om nekar mevor hevest undan, trekker du det? Vil du ikke stande i trygg? Vil du ikke gengå i trygg og være tryggvande? Om nekar mevor hevest undan, drekst undan, mun sal skal ongan tokka hev i hånden. Stendur du ikke vid trygg, så er god ongan tokka i der. Stendur du bare sånn her, og ja, jeg vet ikke om hva god du har sagt, om det så, eller så, eller så, eller så, eller så. Lett dere boja inntil vysende mennene finner det av du. Og så kunne dere se der hva som helst, og tar eta av kunnskaparens treie, og tar lust etter James White og øren develen, tesken i øren i ossar, hever god noe sagt. God har ikke sagt at her, hatt er kanskje aløden, ikke hatt det. Jeg var ikke vi her sånn, nek vittnen her sier hatt det, og det kommer angan tog av mal. Angan tog. Frukten av oss her er vantrygg. At enda vi godspotte. Og du stendig jo av egyptskun sante. Du lyder av Egyptaland, som god lengsjan hever nokta der å gjøre. Skam fukte deg til. Som gjør at her. Vers 23 her. Men vet du ikke av tøymen som hevast undan, til undergangs. Det stendet du av sande, så først du. Det er ikke halvgått grundarlig. Vet du ikke av tøymen som hevast undan til undergangs. Jeg kommer ikke å fylse etter kun. Jeg kommer ikke å ganga lort etter kun. Jeg gjør ikke en fløyflikvand lort hva det her var sia. Det er ikke verdt å lort etter en gang. Jeg lurte etter en mann i sitt lintene og endurteka liknar til at det moderne aleksandriska tekstkritiska skolan det som har lurte etter Satan, det var det mykje til. Men vet du ikke av tøymen som hevast undan til undergangs, men av tøymen som tryggva til frelsing salarenar. Vers 35 her. Kast ikke borstur tessvegna tresttikkara, som hever mykje lønnar endurgjald. Etlemar ikke a kasta borstur trestmut. Aldrin. Og i stand i møte i øynekvarjon, devilskun, alexanderskun lignara, som sier Guds år vera funnet i egyptskun sante, og varvåtner i djevelsens Alexandrio. Du er den djevelsens lignare. Herren harstet det devil. Amen.